Nei, men det å fortsette å skrive er jo et bidrag til å tro på fremtiden, det også. At du mener, håper i hvert fall at det du som forfatter driver med, det kan gjøre en forskjell i dag og kanskje i morgen. Jeg ser fremover til nye bøker og et lengre liv, selv om 80 år er jo en stund da. Og så har jeg alt fylt 80 år, jeg er for så vidt ferdig med det, og jeg er godt i gang med mitt 81. Nei, altså jeg var så heldig at formen er god, og de rundt meg mener at hodet virker så noenlunde ennå, så da peiser jeg på videre, som de sier i Stavanger. Jeg har i store deler av forfatterskapet vært en politisk opptatt forfatter som har skrevet om politiske spørsmål, og jeg synes det som er for meg, det liksom brennende temaet nå, er framveksten av det nye ytre høyre i USA, vet vi jo, under navn Trump. Argentina, som er et slags annet fedreland for meg, der ytre høyre har vunnet fram under en president som heter Milei, og så ser vi liknende tendenser i Europa. Så politisk så håper jeg at det jeg skriver kan motvirke den tendensen og få det som fører et venstresida på offensiven igjen. Ja, det er vanskelig ikke være. Nå ser jeg ikke bare på det med politikk, men i det hele tatt. Altså, da har du omverden, miljø, opprusting, slike ting, som ikke akkurat gjør en lys til sinns. Nei, men det å fortsette å skrive er jo et bidrag til å tro på fremtiden, det også. At du mener, håper i hvert fall at det du som forfatter driver med, det kan gjøre en forskjell i dag og kanskje i morgen. Jeg har gått min egen vei, altså aldri gått på skriveskoler og aldri gått veien gjennom universitetet. Det har vært en vei som har vært berikende å gå for meg. Altså, og det å på en måte skaffe seg erfaringer utenfor den litterære sfæren, tror jeg er viktig og vanskelig. Det er altså å ha et eller annet som du har erfart, som ikke alle har erfart, og det er akkurat ditt blikk inn på verden kan bety en forskjell. Så selvstendighet, og ikke bry deg for mye om moter og hva som er i tida, heller det motsatte. De er jo slike sitater som skal inneholde livsvisdom, er jo veldig flotte, men hvis du begynner å grave litt i dem, så finnes det lykkelige familier. Ulykkelige familier finnes det helt sikkert, men lykkelige familier så jeg vil nok trekke i tvil sannhetsgehalten i det sitatet, selv om det er flott skrevet og sånn. Jeg har jo hatt så tett forhold til Latinamerika gjennom 60 år, bodd der, reist der mye, og så er det nærliggende å tenke på en latinamerikaner, og da er det en latinamerikaner som har en hovedrolle i en novelle av Jorge Luis Borges, som en berømt argentinsk forfatter forrige århundre, og denne latinamerikaneren, han het Erfjord til etternavn, og han stammer da fra, faktisk i Borges sin historie, stammer fra Erfjord i Ryfylke. Så jeg er nesten i slekt med en karakter hos Borges. Og veldig vidløftig fyr og slikt, så jeg trenger egentlig ikke dikte det opp. Jeg kan bare si at han der er Gunnar Erfjord i novellen Klønn Ukbar Orbis Tertius av Borges, er en slektning av meg. På mange måter, men en måte som jo kanskje blir tydeligere når du trekker på ordet, er jo kollektivt minne. At i litteraturen av alle slags sjangre
romaner, noveller osv. Dokumentere hva folk har tenkt og gjort, og hva de har håpet om for framtiden. Og så det er viktig, tror jeg, og så er det å holde et språk i live med sære ting, galskap og ting som ikke har plass i aviskronikken eller i sakprosaen i det hele tatt. Så litteraturen, da tenker jeg på en måte den smale litteraturen, som kanskje ikke er den største i bokhandelen, men allikevel på en måte er fruktbar for resten av samtalen som samfunnet har med seg selv.